traveling down bound Southern Hemisphere, and people are starving. They live right here and tearing down walls in the name of peace, and they're killing each other in the Middle East. Yeah. Dag 1 er ikke dokumentert, men nå har vi kommet oss ut etter frokost. Fisket litt rann på Lazarus, og på vei oppover elva. Og skal nå prøve kjonsen, for å se om det noe nye her. Jeg hopper akkurat en laks eller litt større øret rett bak meg. Så det noe fisk her, det det. Årets første. Ja, det ganske mye trasking og lite natt, så plutselig satt den for en times tid siden. Dette landet slitt for snus og mat inn på digre bolagsskoger, fikk vi kava du og jeg. Aldri vart vi unnt å høre sus tå eiga tre. Det er laks nummer 2 til broderen. Jeg sitter på nå et par minutter her på Kveberg. Tok etter en 10-15 kast på Green Monkey, tenker jeg. Etter jeg hadde prøvd litt med Black Doctor først. Men det er tydeligvis Green Monkey som funker. Tror du ikke det? Det ikke den som hopper bak der. Nei, jeg tror ikke det. Nei, det ikke det. Det en større. Det større? Ja, ja. Det så som det ganske bra. Men når jeg sto... Når jeg hadde på her nå i sted, det ikke den som hopper der. Så du den som hopper bra? Og var det en annen hopper, ja? Ja. Det større enn? Ja. Ah. Stor den der da, egentlig? Eller brukbar? Ja, det var det jeg ser. Den har den der slåingen der. Mhm. Jeg har ikke sett hvor han sitter. Nei.
sette den. Han vil ikke gå noe særlig da. Ja, jeg så det. Enten at den var rett etter den hadde tatt, eller rett før. Hvis du får dratt den hit over, at han sikkert prøver å ta en runde til, da. Ja, det må han helt sikkert gjøre. Er det 3 kilo? Hæ? 3 kilo? Ja, tror jeg. Torsdag. Så setter vi meg i Kveber. Formiddagen. 12 er vel klokka, kanskje? Ja. Og da er den her da 3,5 kilo. Nå får gå den her.